Glomfjord Industripark opplevde sterk vekst innenfor solenergi for en del år siden. Da var vi flinke til å bygge opp en sterk og moderne infrastruktur. Og derfor har den fremste vekstbedriften i Meløy-regionen flyttet inn hos oss. Polarplass ble startet i 2013 fordi at det var et behov for noen som holdt på med plastsveising i området. Så vi var heldige å komme sånn sett til dekket bord. Det var bare å begynne å jobbe, for oppdragene ventet på oss. Vi har gått fra en omsetning på 4 millioner i 2014 til nå i fjor 35 millioner. Så da har vi vokst fra å være to mann ansatt i 2013 til at vi nå er 23 mann og to lærlinger. Måten vi jobber her i Glomfjord Industripark for å prøve å etablere nye virksomheter, det er jo et målrettet samarbeid sammen med utviklingsavdelingen, eller næringsutviklingsavdelingen i Meløy kommune, Meløy i utvikling KF, der vi har et langt samarbeid i hele omstillingsperioden, der man fikk til en del bedrifter her, og det har vi jo fortsatt med, og det er flere nye knoppskytninger som gir resultat. I tillegg så har vi jo også fått til et bedre arbeid med å profilere oss utad. Vi har fått opp vår hjemmeside, vi har jobbet systematisk med å være deltatt ute på konferanser for å vise hvor vi er hen. Og så har vi jo også fått til et samarbeid med Mo Industripark, der vi ser vi kan dra synergier med bedrifter som kanskje er for små til å etablere seg på Mo, kan komme hit. Attraktivitet skapes av at en park har veldig mange tjenester som en vanlig bedrift ellers må skaffe seg fra andre steder, som kan være krevende. Og det er både infrastruktur for industri, det er vann og selvfølgelig strøm og logistikk. Men så er det dette viktige at du er et fellesskap med arbeidskraft og med teknologi som du trenger. Og da er industriparker fryktelig all right å være i. Ok, du er en gründer, eller en investor, eller en utvikler som vil få til nye arbeidsplasser. Nå skal du finne et sted å starte produksjon. Hva trenger du egentlig? Jo, smarte folk som kan hjelpe deg med å lykkes. En gunstig strømpris, selvsagt god transport av utstyr og varer, og kanskje rikelig kaldt vann til å kjøle produksjonsutstyret. Eller du trenger damp og trøkk luft. Alt dette har Glomfjord rikelig av, og både ledig tomt og lokaler. Du får selvsagt også ypperlig catering, folkene dine får være med i et fellesskap og et faglig miljø, og i meget gode møterom. Og så er det folkene. Vi har masse proffe fagfolk som kan jobbskift, eller som kan tegne, bygge og maskinere for din bedrift. Vi ønsker å levere god kvalitet på alt vi gjør, og det tror vi er nøkkelen. Det har gått veldig bra. Det handler om at vi har hatt mange flinke ansatte. Vi har rekruttert lokalt, og det betyr at vi har fått folk som vi har fort fått til å føle eierskap til bedriften, tror jeg. Det som vi i tillegg har klart å ha gjort, er at vi har klart å få en god relasjon til de viktigste kundene våre, de som er nært. Sintef Nordlab er lokalisert i Glomfjord Industripark på grunn av nærhet til våre kunder, nærhet til industrien, et stort kompetansemiljø, godt samarbeid og muligheter. XPO Arctic set up in Glomfjord Industripark because it offers everything we need to set up a production base here in the park. It offers very good facilities at a very reasonable price. The ownership of the company is also in this area, but also we have very good opportunity to work with other companies that are set up in the park here. Nå står vi her i nærheten av tomta til Sick Processing. Vi hadde en slurryproduksjon under RSC-tida. Den har jo stått tom siden 2012, men fikk en ny eier her nå i vår. Der Hydrokraft Glomfjord kjøpte dette bygget fra Bodø-gruppen. De har planer om å etablere flere datasenter. Vi vet per nå ikke eksakt hvor stort dette kan bli, men de første containerene med datasenter er allerede på plass, og de har allerede begynt å trekke en del kraft. Mange samlet, det betyr lavere felleskostnader, og alle blir litt sterkere, litt mer bærekraftig. Derfor etablerer nå Salten Marine Resource et felles tørkeanlegg for havbruksslam her i havna. Hydrokraft Glomfjord skal altså bygge datasenter, og Glomfjord skal igjen bli svær på hydrogenproduksjon. Grunnen til at Glomfjord Industripark er så aktuell er jo fordi at det har en lang historie i forhold til produksjon av grønn hydrogen. Vi bringer jo på en måte produksjonen av grønn hydrogen tilbake til industriparken, for det har det vært. Dette var jo en av Norges største anlegg, en av verdens største anlegg, historiske anlegg for produksjon av grønn hydrogen.
Og det betyr at da finner man kompetanse, selv om det en år siden sist, så finner man kompetanse. Man finner infrastruktur, man har tilgang til strøm, man har en industripark som har en del av de andre tingene som skal til for å få dette fly. Og det gjør industriparken optimal for dette initiativet. Industriparken har jo tradisjonelt vært utrolig viktig for utviklingen av industri, og det er jo derfor man har laget en park. Og fremover så må man jo regne med at veldig stor del av industriutviklingen, både i Glomfjorden og andre steder, vil skje nettopp i sånne parker, fordi at bedriftene blir flere, og det er ny teknologi, og det skal startes med nye ting, og bærekraftsspørsmålet skal svares ut, og da kommer det behov som bedriftene må ha rundt seg, og det skal skje fort, og det skal skje enkelt. Og da er industriparker kjempeviktig, og i Glomfjorden har de alle disse tingene på en veldig god måte.